Se på lagen som kommer her i sort og hvitt. Det Odd, det laget i hjertet. Odd Fan TV, Odd Linus. Nytt stygt hjemmetap, 4-2 mot Kristiansund. Ja, det blir bare verre og verre det her. Ja, vi startet bra det første minuttet, og da tenkte jeg at det her kan bli en bra kamp, og så tar det 2 minutter før jeg er enig, og da det er irriterende, og så er vi ikke med noe resten av kampen. Det skaper litt på sluttet, men det er ikke nok, og vi får ikke de største mulighetene. Så er Tobias Go på en corner og heter han i mål til 3-2, men så nok i gang da, så lekker vi forsvar og klarer ikke å score mål, og er ikke god nok. Så må også Dahlberg begynne å dømme ordentlig også, da, for vi skulle ha det straffespark blant annet, og KBK får frispark i stedet for. Det er en forferdelig dømming, og det ødelegger selvfølgelig kampen, men når vi ikke er god nok heller, så klarer vi ikke å vinne. Du er jo ikke så gammel, Linus. Det her må kanskje være den desidert verste perioden du har vært inne i som Odd-supporter? Ja, jeg begynte jo 2015, og der, etter det så har den dårligste sesongen vært 9. plass. Men nå er det jo enda verre, så det er jo forferdelig å følge med på. Så håper vi tar oss sammen neste år, så må vi få et nytt trenerteam. Odd henter Kastrati, Kristiansund henter Mava. I dag så det ut som det er Kristiansund som har treffet best der, eller hva tenker du? Ja, det ser man jo. Kristiansund har vekt liv i Mava, og Odd har jo ikke vekt liv i Kastrati. Kastrati er samme type som han var. Men for at Odd skal vekke liv i han, så må han jo score mål, og det har han ikke klart hittil. Så KBK har kommet best ut av det kjøpet der, i forhold til det Odd har gjort med Kastrati. Vi har snakket mye om keepere i år, vi har snakket om spisser som ikke skårer, vi har snakket om det meste. Må vi kanskje også begynne å snakke om sjefen på sidelinja, Jan Frode Nordnes? Det er ikke akseptabelt det Odd har prestert de siste 10-11 kampene nå. Nei, han er ikke den som må gå, nesten hele trenerteamet må gå, mener jeg. Så vi må få oss en ny trener så fort som mulig. Greit at vi ikke får det ut sesongen, for jeg snakker om 4 kamper eller noe sånt igjen nå, men jeg burde jo få beskjed om at det her er siste sesongen, så at han blir sparket etter sesongen. Og kommer på kvalik, så burde han i hvert fall bli sparket, for han burde ikke få lov å spille den kvaliken en gang, hvis vi hamner der eventuelt. Jeg er bekymret over måten Odd taper på, altså på hjemmebane, altså... Du har vel ikke vært med på så mange ganger som på en måte Odd har blitt bortimot utspilt så mange ganger i hvert fall på en sesong som de har blitt i år mot det jeg kaller småklubber som Sandefjord og Kristiansund og sånn egentlig er da. Det er ganske skremmende å se hvor lett de på en måte spiller ut Odd. Ja, det er det. Jeg liker det ikke, men så må vi tenke, KBK er ikke akkurat en småklubb, synes jeg, for de har kjempet på toppen av tabellen nesten hvert år siden de kom opp i 2017. Jeg har vært på øvre halvdel, og de 2 sesongene så har de kjempet medalje. Men samtidig så har Odd bedre erfaring på det nivået, burde ikke gjøre det så dårlig som det vi har gjort i år. Og mot småklubber, som du sier også, Sandefjord, Stabæk, vi har jo ikke møtt inn, jeg tenker på. Ja, nå kom jeg ikke på noen småklubber. Stabæk er jo... Mjøndalen. Mjøndalen. Stabæk er jo i siste kamp. Hvis det er innenfor 3 poeng før den kampen, så blir det jo et drama uten like her. Det får vi håpe ikke skjer. Nei, vi vinner Stabæk 2 kamper før de kommer til Skien, og taper de 3 kampene før, så er jo plutselig den kampen som avgjør om Odd eller Stabæk kampen på kvalik, eller eventuelt direkte ned i, kommer han på som Brann og Mjøndalen gjør det. Jeg tror det faller mest på Brann eventuelt da, men så det er jo ikke avgjort noe, det er jo ingenting avgjort, og den formen Odd viser nå, så er jeg redd for den Stabæk kampen hvis Stabæk plutselig begynner å ta seg igjen. Tobias Leveristen, kameraten din, skårer jo et fint mål i dag. Du må gi kredit for det, vel? Det er et bra mål. Han kan være god på hodet, eller hvis han gidder, men han er alt for pyset ofte. Men i dag så viste han hvorfor man kan si at han er god på hodet, for han er god der og tør faktisk nå. Det er ikke alltid han gidder, så det er bra at han gjør det nå. Får du sove godt i natt, da? Nei, det kan jeg ikke når det blir et sånt tap. Ok, Odd Linus, takk skal du ha.